Hei og hå, folkens, over internett. Vi er tilbake her i Highgates Ruins med en ny episode med Skyrim. Farendal og Ansgar er med meg her for å gjøre et quest. Quest for å finne en scroll til henne. Som er visst... Ok, du tar en quick save. Ta den. Yes. Ok, det aktiverte de. Da er vi jo egentlig kanskje litt stille etter tider, men det er jo ikke noe galt i dag. Kanskje være litt... Stikker de av! De er nå skikkelig redde de. Eller vennene mine ta seg av de. Jeg ønsker jeg er en magiker. Magiker fra Tryll. Hvorfor jeg tenkte på det. Nå skal vi se, han har sett gjennom alt her. Han har selvfølgelig en dør her. Den er låst, men det kan åpne opp med sånn kiste, litt gull og mer gull. Dwarven sword. Nei, det så som en sånn, jeg tror dette er en sånn våpen, men ikke 100%, men jeg trenger jo ikke plukke det opp. Du liker å brenne i... Jeg skal ikke si det. Hvor du liker å brenne i. Men, skal vi se... Må ikke tråkke på noen feller her. Skal vi se... Ja, du ser jo der de stikker opp. Flere feller. Interessant. Det gjelder bare å unngå å ikke tråkke på de. Så langt gikk dette da fint. Vi har nå ikke tråkket på noen, så... Det er noe ganske bra. Skal vi se, utforske videre. Ingen fell her, for det er i hvert fall meget bra. Men vi hører noen droger som er knurrer. Hvor er de? Ja, jeg er enig med deg ganske. Hvor er drogen? De er bak der. Ok, vi aktiverer den og tipper noe vi vil skje her. Jeg har det rett. En drog er overlød. Og går inn og slår til. Haha. Garnett. Jeg tror jeg kan disenchante den, ikke 100% sikkert, men jeg tar noen. Aktiverer den. De andre er i fight her, så må han hjelpe til deg litt. Nå drog jeg White Lord. Få se. Han er nede. Hvor blir han da? Ja, han falt ned han også. Ok, han var jo død. Bra gjort, kom. Bra gjort, kar. Det er meget bra, for nå kan vi komme oss enkelt og greit videre. Solution var regen. Strengt. Ekstra mage, jeg trenger ikke solution hold. Gi meg litt av hvert der. Jeg skulle tro at det... Orkish Warhammer. Jeg må sjekke på den dwarven Warhammeren jeg har, for den gir meg 59. Den gir litt nedskade, så jeg trenger ikke plukke den opp for... Nå Vokens tronerom. Nå ser meg at vi er ganske nær karen, for nå gir meg litt av hvert her. Kan ikke gjøre det. Ok, jeg skal se, jeg tar den i hvert fall... Potions av det han karen min blir og trenger. Ok, ta en quick save her nå. Se om han kan ha fokus på meg her, så lar de andre ta seg av han. Skal vi
Skal vi se, jeg bare tar og angriper rett på her nå, og så er det forsiktig her. Han har ikke fokus på meg, så det gir meg en... nå er den på meg. Det var et jævla skift hvis jeg er død der i den quicksaven, for det har vært dumt. Ja, hun er i slaget, hun er... Han har fokus på hun. Eller har hun det? Ser sånn ut. Men hun er på fokus på meg! To skader. Han skal er i fremdeles livet angripe. Han er der oppe nå. Nå må vi gå så vi kan... Hvorfor ikke bruke pil og bue? Oh snap, skal vi se... Har jeg... Ta den på. Og heal meg litt opp. Jeg har ikke lyst til å dø her nå, for dette blir litt dumt. Den er quick save, jeg får ikke lyst til å dumme gutt. Skal vi se... Skyt. Hva gjør du synes med bom også? Der døvet jeg selvfølgelig. Skal vi se, nå er jeg litt bedre posisjon her nå. Skal vi se... Ja, han har hatt inn et hjørne her nå, for han har jo ganske bra hjelp her med støtte og ting og tang. Traff for meg. Men skal vi se, har jeg noe shout her jeg kan bruke? Og så level opp så jeg kan bruke også, da. Vi må ikke glemme det. Shout, skal vi se. Det kan etterligere, skal ikke. Jeg kan ta det og aktivere den. Ta en heal opp. Ok, det var healing hand, og denne jeg skal bruke selvfølgelig. Så tar vi en quick save. Tar vi fram hammeren. Skal vi se om han har det bra. Haha. Så tar vi en gang til. Stikker vi litt av. Hopp, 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 hopp. Ja, dette gikk jo ganske greit da. Det var noe greit å en liten... Heal opp! Begynner å bli litt... Vandrer og går av nå. Så må vi være litt forsiktig her. Tar jeg frem hammeren igjen. Jeg ser ut at jeg har... kan bruke shouten igjen her. Er han der? Han er oppi der, han. Jeg tror jeg skal ta en potion her nå, for nå skal vi ta og greppe på henne nå. Da trer jeg i. Kan jeg ta en sånn, bare for sikkert jeg kan bruke hardslagende kar. Sånn. Ola, så tok vi han. Oh yeah. Voken, hva har han? Han har penger. Sånn cloak of Voken. Ok, nå må vi ta den. Se hvordan den ser ut. Så har vi en fireball. Så har vi en maske her. Conjuration, illusion og alteration. Det er noe jeg ikke kommer til å bruke. Det er ganske tøff hjem da. Selv om jeg ikke kan få bruk for den, så er det litt dumt da. Men i hvert fall vi har tatt siste bossen her. Kan du også bare level opp i tillegg her. Skal vi se. Kan du ta greit med litt sånn helse. Skal vi se, er det noe jeg kan ta på her? Avsri, two-handed, er det noe her jeg kan bruke? Jeg har den her på hammeren. Opp, inn igjen. Level 80 så kan jeg gå opp til maks på denne her. Max damage. Skal vi se, hva kan den gi meg? Den gir meg med øks. Ok, det er noe jeg ikke trenger. Den har jeg. Kan du ha two-handed power attack while sprinting? Kjell 100% sikker om jeg skal bruke den.
Så langt er det ikke noe jeg kan bruke her. Det er noe jeg kan ta på heavy armor, tror jeg. Her må jeg oppe i level 60. Inni velfittet har jeg. Jeg trenger to til før jeg kan bruke den. Så har jeg to perks jeg kan bruke her. Da er jeg ikke sikker på hva jeg skal bruke. Men det må jeg selvfølgelig se gjennom. Smitting er ganske lav. Archer er noe jeg kan ta her. Jeg kommer til å bruke det også. Så hvorfor ikke jeg kan ta... Ta det på. Ja, jeg tar en på den, så avventer jeg med en perk. Så vil jo jeg egentlig også spare på iskilser der, slik at jeg kan bruke på smithing. For det er det også jeg å bruke, for jeg er jo en orker, så ganske typisk å være en smitter. Så hører jeg en shout her, som roper på meg. Der har vi shoutveggen. Seal scroll. Jeg har mer lyst på denne, hva shout jeg får. Først annet før jeg loter litt her. For gull og skatter. Ja, da går vi inn. Det er ikke den knappen. Så går vi rolig og fornuftig inn og tar imot vår nye shout, som er Storm. Stormcall. Skal vi se, hva kan den shouten gjøre? Jeg er på feil sted selvfølgelig. Det er her, og det er denne. A shout to the skies, a cry to the clouds. That awakened the destruction force of Skyrim's lightning. Nå har vi mer kontroll over været. Kan vi tilkalle oss en storm? Det er litt artig. Ok. Da kan vi løpe litt igjen. Og så har vi en scroll her. Cloak of Woken. Var ikke det cloak på han? Jeg kan i alle fall ta den. Vi sier denne. Så tar vi en quick save. This is fun. Jeg synes det er gøy til å sitte og si en scroll. Return the scroll to Anska. Need something? Her har jeg scroll til deg. I cannot thank you enough for all of the help. Ok, nå kan jeg faktisk velge hvis jeg tar scrollen. Så han mistanke at jeg kommer til å fighte henne. Men jeg har lyst til å gi henne scrollen, se hva jeg kan få. Conjure Flaming Familiar. Ah. Selv om jeg ikke er magiker. En trollmann. Så kan jeg aktivere disse her. Bare slik at jeg har den. Så nå har jeg den. Så enkelt. Kan du se alle shout og magiske evner jeg har her. Ja. Yeah. Da er nå ser det ut at jeg er ferdig med Highgate Runes. Må finne en vei ut herfra. Jeg kan selvfølgelig ikke sette i den. Og ikke i den heller. Den er oversatt litt her. Ok, jeg tror jeg har fullført her nå. Så vi kan finne en vei ut her. Mener jeg ikke at det ikke står et annet kjøptet? Ja, det har jeg. La la la. Det var noe greier inni her. Penger og en stamina. Og her har vi ut til Highgate Runes. Ikke ut til Skyrim selv, men inn i Highgate Runes. Ikke ut av katterombene. Aktivere den. Nå kommer vi videre ut. Og hvor jeg nå tror. Jeg er nå vel tilbake ved startregnet.
No chill. I. Har du noe mer å si? It's fun. Så, ja. Jeg er litt nysgjerrig på denne skålen. Hva står det på den? Oh, let me look. This is a very exciting moment for me. It's encrypted. It'll take a while to figure this out. Er det alt du har å si? Mm. Vi får nå komme tilbake igjen til henne da. Jeg er ikke sikker om jeg har noe mer å si da. Vi kan jo vente et par dager og så ser vi om vi har noe fornuftig å si. Det er noe spennende i den skålen. Ok, nå er vi... Tror vi er her vi fant hun Anska. Da er det vel denne veien du ser ut. Ser du ute? Ja. Ute Skyrim. Og da har vi nå klarert Heige Troens og gjort det kvestet her inne. Det var litt interessant da med den skrålen. Så har vi en Woken-kar. Nå se, jeg bare tar på meg hjelmen for å se hvordan det ser ut med den hjelmen. Skal vi se. Hjelm, hvor er du nå? Der. Selv om jeg ikke kommer til å bruke det, så har jeg bare lyst til å se hvordan det ser ut. Jeg ser noe helt vanvittig bra ut, altså. Jeg liker sånne hjelmer. Og jeg har jo en ranger som bruker en sånn en hjelm som gir meg egenskaper for en ranger kan bruke. Tar vi på oss den andre hjelmen her. Sånn. Ok. Nå er den utført og klarert. Nå skal vi se hva vi kan finne ut til neste episode. Så snakkes vi etter da. Hei ho!